Ja. Perfekt. Veldig bra studio du har laget her, Levi. Det ser proft ut. Bare litt dumt hvis noen ser at det er en VIP-paraply du har brukt. Ok. Nå har vi kommet til episode 14, og det er kult at det er så mange som ser på. Det gjør at både jeg og Levi får lyst til å fortsette å lage det. Jeg håper også Felix synes det er i hvert fall litt gøy å være med, selv om han får litt tynn. Men sånn er livet når man går i læra. Og gjør ikke det her fordi vi prøver å bli YouTube-kjendiser eller YouTube-millionærer eller noen ting. Vi gjør det fordi vi synes det er gøy, og jeg synes det er kult å vise at hvis man tror på noe og jobber hardt, så kan du leve av ditt kreativt arbeide. Håper det kanskje inspirerer noen av dere der ute som er hypp og driver med noe kreativt i det, uansett hvilken disiplin det er. Og hvis dere liker det vi lager, så er det selvfølgelig veldig kult hvis dere kommenterer, deler, sender til venner som kanskje bor andre steder i landet. Det er ikke bare i Oslo hvor folk trenger å få tro på sitt eget kreative arbeide. Hvorfor ender vi alltid opp med at det er så jævla sent når vi skal gjøre ting, Levi? Klokka nærmer seg 12. Vi kunne gjort det her klokka 8. Up it. Jeg vet jo aldri helt hvordan dagene blir som kunstnere, og derfor vet jeg heller aldri hvordan episodene som kommer blir. Men vi har noen kule ting på tapeten i sommer. Jeg tenkte å prøve å stikke en tur til New York og besøke kompisen min Olav, som er fotograf som bor der. Jeg jobber med et par store bestillingsverk som skal ut, så kommer til å filme litt mer kunstproduksjon. Det virker som folk synes det er kult å se. Jeg jobber også med et metafashion klesbrand som kan bli rimelig vilt. Calypto. Så det blir en release party på det på sensommeren høst. Sammen med kompisen min Balex. Så der kommer det til å bli noe verden ikke har sett før. Dagens episode er fra et lite mini street meet som ble for et par dager siden da Rune plutselig pullet opp med en liten Lambo-gjeng, Team Tyggegummi. Denne episoden er det jeg som har filmet mest, og litt mobilcam så er Julian, og også Jørgen som har kjørt kamera litt fra venstre hånda. Så det er litt shaky footage kanskje, men ikke PC Levi for det. Vi får se om vi kanskje drar på med et ordentlig stort street meet igjen i senere i sommer eller høst. Det er kanskje på tider å revive det etter at covid satte en skjøtter for det forrige jeg lagde. Og det er bare egentlig å polere sportsbilen og smøre opp bremsene på motorsykkelen og gjøre seg klar. Der sitter den. Ok, kjører en liten mini-street-meet bort på studio i dag. Rune kommer innom med Team Tyggegummi med hele bilgjengen sin. Så det blir bra. Griller noen veggispølser og spiller litt musikk. Så satser vi på at det kommer noen raske biler. Jaggen må skinne litt også, så må polere katten litt. Laurita. Dale terremoto que me fui. Me llama mami, montate. Yeah, dale monta, y me llama mami, montate, ja, dale terremoto que me fui. Papi no me monto con cualquiera, soy quien da la talla, dale, dale, ven pa' afuera, le gusta como mi cintura de sirena. No soy nada fácil, pa' serte sincera, estrella en el techo, los pies hasta el pecho, así como me gusta, papi, ya me lo bien hecho, W12, vamos rápido derecho. Súbame la música, y me llama mami. Carreito doble R con ventana oscurita pa' que nadie se entere que esto es pa' delito. ¡Coge, Lita! ¿Cómo man es este era el de la trole? 214, mamá, ¿qué hora? Sí, gracias. Jeg liker at du har det der å åpne
Clutch-vindu, ass. Det er sexy. Italiensk er sexy. Nei, Mats. Ikke stå glad på bilen. Den blir ripet i lakken. Det er bra det her, ass. Herlig. Der begynner å komme litt biler. Team tyggegummi er på plass. Det blir hyggelig. God søndag. Med ettermarkedsfølger? Nei, jeg bytta jo på GT. Varme bremser til og med. Kom her, det er litt så jævlig. Den er det. Smeller godt der, da. Nye Supraen. Jævla rå, men den gamle leder fortsatt. Min yndlingsbil, 1706. Den er helt rå, da. LS7. Den er badass. Originale kromfølgene, de er sjelden, ass. Det var option når du kjøpte det, du kunne få med lakka med enten svart eller lakka med samme farge som bilen. Den er helt rå. Det er en av de få sportsbilene som har skikkelig bagasjeplass. Den er så rå. Jeg elsker den bilen her, ass. Det er faktisk min favoritt av alle bilene her. Det er basically en stockbil som er en perfekt driftebil. Eventuelt oppgradere brekket litt. Så 6-speed manuell. 0-100 på første gir uten å gire. Drifter på alle girene. Og du kan starte på sjette gir og kjøre fra 0-300 etter annet. Det er fett. Hvem er det som er i kjøkken? Ja, det er meg da. Det var rått, altså. Jeg elsker den bilen. Den er så jævlig kul. Jeg lurer på om jeg skulle få meg en sånn også. Det står på lista over de bilder som burde komme i hus. Han er så jævlig kul. Det er så mye displacement, og det er bare så sånn. Jeg satsa på en litt annen reaksjon, da. Uten å bruke en drittstånd, så kan du bare... Se det her, det er så jævlig rå bil. Se hvor mye bagasjeplass der. De skryter til at du kan ha to golfsetter i bilen. Ja. Du får to golfsetter i bilen. Det er bil for deg, det er påbrekket. Så da, jeg trenger bare 17 kjettgir og 1000 andreganger, så er det bare å kruse. Ja, det er digg da. Så det er nesten større, det er digg. Jævlig kul bil, ass. Nei, helt rå. Jeg synes faktisk at interiøret på den er helt, helt nydelig også. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes det er helt strøkent og nydelig. Og så kan man få den der Hurst short shifter. Eller, ja, det får det jo. Det ser litt kul ut. Jeg burde kanskje ha det etter hvert. Takk for lukken, ass. GT 500, det er jo god bil, det. Hvor mye er det? 450 hester eller noe sånt? Jeg hørte Supercharger. Hva slags Supercharger er det? Det er den originale, 2,3 liter. Jævlig rå, da. Hvor mange hester er det i den originalt, da? Originalt er det 550. Ja, det... Nå er det litt over 700, tenker jeg. 700? Det er jævlig fett, da. Du skjønner at når noen setter en Cobra i grillen, da er det meningen at den bilen skal bryte noen lover. Hei! Buller opp i NSX! Ja, jeg må jo det. Fy faen, vi så det fleste. Takk for sist. Ja. Det var dritt, ass. Det var veldig gøy. Ja. NSX-en, da. Ja, den er vild, ass. Ny Indic Whip. Den trenger noe felger. For Maki, forklare bilen din litt, da. Den er ikke senka, men den ser så lav ut foran. Ja, 100%. Det er bare eksosen som er byttet. Ok, den er også. Hvor er det ganske roligere til, ass? Ja. Du får ikke mer originalt enn det her. Det er classic, ikke sant? Den er så jævlig dope, ass. Vi trenger litt færre views for å rettferdiggjøre at Levi bruker så mye tid av hverdagen sin på denne serien. Så vennligst bare send linken av denne episoden til de crusty bitchesene som bor nede i gata der du bor. Eventuelt opp til din gamle bestemor oppe i Nord-Trøndelag. Så må få spredd det litt rundt. Det hadde satt veldig, veldig pris på.